Det er noen lange, fine sommernetter å drive slott på. Ja, nå på her tida går det an. Bare. Sola går ned 11-12, så da har jeg lyst hele natta. Slapp å bruke lys på traktoren. Og ser hva du holder på med. Gått i gang med første slott allerede? Ja, det ble en bra start. Etter litt regn i pinselga, så lyste det opp. Så da må vi bare nødt på. Skal vi kjøre med tre slotter, og da må vi ha den tida her for å få til det. Fortell litt om gården og gårdsdrifta di. Ja, det har drevet nå i 33 år. Og ja, melk hovedsakelig. Sel, oksa. Det har økt fra 89 000 liter da vi startet, og opp til 450 i dag. Eier det meste, leier en liten del. Og bøgd fjøs, sånn folkefjøs som det heter, bøgd på. Så øker på da, etter hvert. Så det er det det går på. Utvidelser i flere omganger? Ja, det blir det. Hvordan er jordveien? Driver mye areal? Ja, det er jo ja, 450 da, totalt da. Og veldig nært da. Gården da, meste. Og det er jo gunstig disse tider når du sparer diesel. Mye kjøring da. Effektivt med tanke på husdyrgjødsel også? Ja da, kjører ut med slange da og strippe sprayer da. Og da sparer vi mye diesel på det. Hvilke strategier har du for grovfordyrkinga di? Nei, altså det har jeg jo sagt at kua er laget for å ete grovfor og ikke kraftfor. Så da prøver jeg å få til et grovfor som er bra da. Og så sparer vi kraftfor, eller får et annet type kraftfor da. Og nå i senere tid så har vi prøvd å få til mest norsk kraftfor da, med, som er litt smule utenøys da, innblanding. Og det er jo billigere. Og da blir det jo penger. Hvilke mål sikter du imot i forhold til kvaliteten på grovfôret? Nei, altså det er jo på den gamle målenheten så er det jo 0,90 oppover da, som er gunstig da. Men samtidig så prøver jeg å få til noe som er grovt da, for å blande kua da. For å få struktur da. Så det er jo der, og da må du stoppe litt når det først er der da. Ja, hvordan legger du opp slotten når du skal ha litt av hvert? Nei, da tar vi jo det som er nærmest skåren da, i en smell da. Og så venter vi med det som er langt unna da, som er to slotter på da. Tar vi det til slutt, når det har fått det vekst ut godt da. Hva er det du dyrker i gjenga di? Nei, det er jo ja, det er mestparten timotei da, men jeg har en god del raigress også da. Jeg kjører med den 10% da, spire 10, til å fellekjøpe blanding da. Og så delvis sår vi på litt raigress om våren, tidlig våren da. Ja, delvis til påsk eller mars da. Som kommer godt da, ut på anslåten da. Da blir det jo røygress da. Og så er det jo selvfølgelig litt kløver da, og den vanlige blandingen da. Så, damme da. Hvordan takler timotegn tre slotter? Nei, det er noe litt etter vinteren igjen det da, selvfølgelig. Eller høsten da. Hvis det er en hard eller tidlig høst, så kan den gå ut mye da. Men får du en fin høst og bra gjenvekst, så går det bra. Men en tøff vinter kan vel også ta litt knekken på raigrasset? Ja, det er jo det som er faran da. Så det blir jo ofte at du må snu en del da, tidligere da. Eller så i med raigrass da, for å bevare enga lenger da. Ja, gjennomsnitt, hvor lenge har du enga før du snur? Nei, det varer jo etter jordsmonnet, skulle du si, men sier 4 år da, i snitt da. Det er jo flere store husdyrbruk her ute, og dere samarbeider litt om maskinparken. Ja da, jeg og nabo har samarbeid på grashusdyret. Veldig godt samarbeid der da, på slåmaskinen og riva da. Så har vi et ganske stort maskinlag ute her da, med over 20 medlemmer. Som vi har mer sånn spesialisert redskap da, som dyre ting som vi ikke har hatt råd til å kjøpe selv da. Pluss at vi har noe grasutstyr også da, i maskinlaget. Og du er gjerne administratoren i maskinlaget? Ja, jeg har vært sjef da, og sett ut som jeg kommer unna det heller. Vi er en gjeng, et styre da, som tar oss jobben da. Så vi har jo faktisk fått litt betaling for det nå, etter kort. Og hvordan fungerer med tanke på at det er mange involvert og mange meninger? Ja, nei, det er jo et styre som er ganske bestemt da, og så noen regler da. Å ha god etter,
Så det er faktisk 20 år i år, så vi har jubileum da. Dere fordeler kostnaden på bruken sikkert? Ja, det etter bruken og hvert medlem som har ansvar for redskapen da. Så jeg er ikke med på alle redskapene og må heller ikke være med og betale på alt. Kun det jeg bruker da, og som jeg er med på. Så det er varselaget kjøper inn nytt utstyr hvis det er to eller flere som ønsker det. For det er bare dem som må betale utstyret. Nei, altså prisen den henter vi, det er noen som er medlem på et redskap. De har en pris, og så er de noen som er medlemmer i laget. De kan også bruke redskapen, men de får en høyere pris da. For de har ikke ansvar for å dekke inn det redskapet da, i penger da. Så har vi dem som er utenforstående, ikke medlemmer da. Det har enda høyere pris da. Så det er tre forskjellige priser vi opererer med da. Men det sparte utstyret, det går egentlig innad i laget da. Og går det ut, så prøver vi å få til at det blir med en mann ifra oss da, som er vant til utstyret. Ja. Hvordan sikrer dere levetiden og oppfølgingen på redskapen? Nei, det er jo på hver enkelt kår så er det utbart et redskap da, som han har ansvar for. Så vet hvor hen det er til hver tid, og likehold da. Så det er fordelt utover da, på hele det fleste medlemmer da, har et redskap da. For din egen del så har du graslinje fra Klas. Hva er bakgrunnen for deg? Nei, altså det er jo veldig greit og sikkert utstyr. Og nært service og delig. Og det er sjeldent noe mye tull med Klas-utstyr. Det funker. Får du godt vedlikehold, så holder det lenge. Du slår med ganske stor kapasitet. Ja da. Det er 9 meter, vel. 9,2, ikke det? Så det ble lei, for vi har vår slepemaskin på 23 før, da, og det var jo slåmaskinen som ble flaskehalsen. Da. Vi måtte vente på den da, for at det skulle bli. Og så var det at du sett og kikket bak, og du kjenner nakken etter hvert som du blir gamlere. Så nå er det bare, du må jo se litt til sides, men mest frem da, med den butterflyen. Jeg trodde selvfølgelig at det var stort på de små åkerne her, men det er ikke noe problem. Det tar det meste. Og så er sprerivet fast inventar, eller hvordan bruker dere? Ja, det er som regel med en gang vi har sli. Så er det å kjøre en runde med den, ja. Og vi er ikke så nervøs for regn heller da. For kommer det regn da, så kjører vi da når det blir lys opp igjen. En runde med sprerivet da. Da tørker det mye fortere opp da. Så det er jo et stort pluss da. Så vi kikker ikke så hardt på værvarslet, bruker vi å si noe lenger da. Når vi skal sette i gang da. Litt jævlig nå, men... Ja, hva er det du sikter imot i forhold til tørststoffet? Nei, altså det er vanskelig, men 35 kanskje ikke mye over da, men det kan jo fort bli da, selvfølgelig. Så da er det om å få raka opp fortest mulig, for da stopper jo litt da, prosessen da, hvis det er veldig tørk da. Du samarbeider om slåmaskin og river, men presser du selv? Ja, det ble det da, for du har en del areal også driver melk da. Og da er du avhengig til å slå når det er der, gresset. Du kan ikke stå og vente på at presset skal bli ledig. Og så ut på kysten her i Trøndelag, så er det jo skiftet været fort, og plutselig det regner 14 dager. Og da er det noe for sent for gresset sin del, og kvalitet da. Og sånn som i dag, så ble det brått meldt regn i morgen, da kjører du på litt... Ja, da blir det å kjøre til innen fjøset i morgen til deg, i natt. Rekner vi. Jeg har 300 mål som legger ned nå, så da må det gå ned. Hva er erfaringene hittil med pressa? Nei, altså, skal vi se, det blir den tredje 4-5-15 vi har nå i da. Og det funket det også, veldig kompakte baller da. Og solid bøgg da, så det er liksom ikke noe som du kan gå sånn, eller går sånn, kan gjøre, men du kjenner at det er solid da. Så det funket noe, det er greit. Med 3 pressers erfaring, da, hva skjedde opp igjennom av utvikling på pressene? Nei, altså, det er jo hele tiden noen forbedringer som kommer hvert år, ser jeg, med forsterkninger her og der da, som Klas får tilbakemelding fra gårdbrukeren. De følger jo opp da, og ordner forsterkningene. Så det er jo bare sånn, grunnpresset er der, men det er små justeringer da, egentlig, som skjer da. Og siste nå er jo det med plast da. Så det er jo nytt for meg i fjor da. Jeg er på plast, ja. Og det fungerer godt det også.
kjører jeg på med fullt trøkk på pressa fremdeles, så. Så jeg har ikke noe problem med det nå. Ja, hva skal til for å få mest mulig fôr i hver bunt? Nei, det er jo selvfølgelig fortørking da. Få det rett, og så er det jo fremdrift da, og selve pressa da, at den gjør en god jobb da. Så kloster kniver da, 25 kniver. Så det har vi også i maskinlaget, en sånn kvesser da, som tar knivene da. Så det må vi gjøre med jevne mellomrom. Det er jo utgangspunktet i fastkammerpresse, men så er det noe, et segment som kan gå inn i kammeret. Hvordan opplever du at MPS-systemet fungerer? Jo, det tror jeg fungerer greit, for du får jo presset banen tidligere tidspunkt. Så det blir jo da, teorien skal bli mer i banen da, til det da. Uten at jeg har noen erfaring med noen andre presser til den typen der da. Øystein er i den heldige situasjonen at han har døtre i flertall som står i kø for å ta over. Når vi er på reportasjebesøk, er det yngste datter Sandra, som for øvrig er veterinærstudent, som er hjemme for å hjelpe til i slåtten. Ja, det stemmer. Vi har jo Skamlastad, som har odelen, hun skal ta over gården. Det er ikke noen tvil, hun har flyttet hjem på gården, og jeg har bygd med kårhus. Og så er det minsta, da. Hun er nå med fra kunne kjøre traktorer, skulle du si, og slåtten, og kjøre noe. Hele med kong og forte. Hun kjører både butterfly og samler i valg da, og presse. Så det er hun som sitter og kjører pressa nå? Kjører pressa nå. Så far har seg en pause. Det har vært en relativt solid utvikling på bruket i din tid da. Hvordan ser fremtidsplanen ut? Nei, altså det... Jeg føler at jeg har nådd grenser toppen for min gjeld da. Jeg har ikke noen videre mål om å øke på, da. Det håper jeg ikke. Det skal være nødvendig da. Å gå an og drive et sånt bruk fremover i tid også. I norsk målestokk. Det er jo politisk det da, selvfølgelig. At det er dem som får bestemme det. Prismessig og alt sånt da. For det er jo... En mann går bare en vei, og skal det større, så blir det mer leddhjelp. Så jeg synes det... Jeg har greit sånn ned nå. Hvilken nøkkeltal er det du har som mål i mjølkeproduksjon? Nei, altså... Nøkkeltal, jeg har ikke noen mål. Jeg bruker å si at vi går rundt og har så greit. Så nå legger jeg jo på en 10.000 på kua selvfølgelig, og lite kraftfôr da. Og det er jo på grunn av godt grovfôr da. Og da blir det jo mer... Du setter gjennom mer på bunnlinja, det er jo ikke tvil. Og hva snakker vi om i kraftfôrforbruk per 100 kilo EKM? Nei, det legger jo på en 29 da. Cirka da. Da er det på 10.000, eller ja, litt under nå kanskje, men rundt 10.000 på kua. Det er jo årsadrot. Jeg treffet deg tidligere på landbruksmesser både inn- og utland. Jeg er glad i å reise og hente inspirasjon. Ja da. Jeg synes det er artig å feire å se og treffe alle bønder da, og folk da. Du får noen forskjellige ideer da, før på tur. Og ikke minst for å kom seg vekk litt da, for du er jo hjemme hele tiden, egentlig da. Så da synes jeg det er godt å ta sin tur. Når du kan ha en tillegg, kan kalle det for en fagtur da, så jo, det er greit. Hvor henter du inspirasjon til å drive i dette yrket? Nei, det er noe bare å komme og trives med det. Du er din egen sjef. Du kan ha 12 kaffepause så lenge du vil. Og, så når det er tid for det. Så det er noe sånn, hørte jeg. Det vet ikke noe annet, takk. Det er et godt kollegialt miljø her ute. Ja, det er. Det spiller jo også litt inn at det er mange som driver. Og du kan feire på besøk da, og diskutere litt. Og det har mye å si. Thank you.
Nå første slåtten snart I hus. Hva strategien videre for sesongen? Nei, nå begynner vi å få på frøen igjen, da, så fort som mulig, på det vi har tatt. Da. På første runde her, for nå venter oss til regnen, og da må du bare nøtte på. Og da det jo å få ut mest mulig for å spare kunstgjødsel I år, da, som kraftig øka da, pris på. Så det jo å ta en seg en andre slott da, på resten for å få litt struktur. Da. Så blir det en ja, uke 14 dager senere da, enn I dag. Vi får håpe på gode vekstvilkår. Lykke til. Jo, takk for det.